Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Nordvind. Og i dag, folkens, er tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake med Swaggen tirsdag, og det er endelig påskeferie. Endelig, altså. Jeg har gledet meg som et lite barn til påskeferie. Jeg skal ta og nikke meg her nå til It's Easter Holiday. Jeg er veldig tysker på hva heter det. It's Easter. It's Easter Holiday. It's Easter PvP. Ok, det vet du. Da tar vi joine Swaggens 60. Vi tar og så joine, eller tar av de Souls, eller hva vi måtte på. Vi tar på oss headsetet og bare hopper rett og slett inn i matchen her nå. Sett meg godt til rette, og så tenker jeg meg at vi starter så fort som 1 minutt til. Ok, så da er det 5 sekunder igjen til å starte. 3, 2, 1, og der kjører vi. Der kjører vi på. Skal vi se her nå med en gang, for et sverd, det er herlig. Vi skulle også tatt Fritten Stilen som var her. Nå har vi også en bak oss. Vi har fått tak i et sverd. Skal vi se her nå, skal vi bare se hva vi får her. Og vi får faktisk en chestplate her og en fisk. Det er supert. Skal vi se her nå, og vi har i alle fall en god ting. Oi, han har ting da. Ok, han her tror jeg har bedre ting enn meg. Vi må bare springe med en gang. Skal vi se her nå, kanskje de er i en fight, kanskje ikke. Oi, Nexus Blaze tok den i hvert fall ut. Klarer vi å ta han ut? Å, det klarer vi. Det klarer vi, og vi får super masse ting her. Å, hvor herlig. Hvor herlig. Vaffel PvP. Er ikke Vaffel PvP sub på Twitch-kanalen min? Ok, team. Greit. Ja, greit. Vi kan være team. Det går helt fint, ja. Det går helt fint. Vi kan godt være team. Supert. Skal vi kjøre da, flintstil, bla bla bla, der, sånn, herlig, da kjører vi på. Herregud, at seriøst, han ene fyren der uten armor, tok ut med han med iron armor, det er, nei, det der kaller jeg nesten ikke å tro på. Det der var egentlig ganske sykt. Skal vi se her nå, ok? Juster lyden her litt, ja. Skal vi se her nå. Nå rekner lyd i hele tatt, vent da. Å, der er lyd. Der er livet døm. Yes, da kjører vi. Da kjører vi på. Jeg kan ikke så mange gode kisteruter. Vet du om noen? Ok, så jeg har egentlig ingen anelse på noe av de kisterutene her på mappa her. Jeg har rett og slett... Jeg vet nesten ingenting, basically. Jeg tror kanskje han her vet litt bedre meg. Oi, her er en spiller. Vi kan ta han her ut. Vi kan ta han ut. Skal vi se, jeg skal ta og rodde han her bortover. Så han får til å ta han, så jeg kan booste igjen, sånn som de andre gjorde mot meg i forrige gang jeg spilte Swaggen, husker jeg. Kom igjen, kom igjen. Å, det er så nærme. Det er så nærme for han får kloa i han her, altså. Det er så nærme for han får kloa i han. Kom igjen nå, kom igjen nå. Ah, litt for langt unna. Nei, ja, det er litt for langt unna. Kom igjen da. Ja, jeg får til å treffe han, så jeg får til å treffe han. Jeg får til å treffe han. Nå må jeg faktisk spise litt mat også, så han hype Toby, må bare vente litt annet. Så han får bare komme tilbake, får han gjøre. Det er sikkert ikke noen andre her nå, det gjorde ikke det. Ok, herlig, det var en item frame, det er ikke så veldig gira på. Så jeg tenker at jeg skal ta og stikke opp her og se om jeg finner noe mat. Siden vi har ganske litt armor nå, vi har leggings, vi har chestplate. Men jeg skulle ha gjerne hatt noe mer mat, altså. Det er et stort ønske. Skal vi se her nå. Her er det luta. Det er det. Ok, tyste her nede også. Ok, her får vi mat også. Supert. Herlig. Det er superkult at du finner mat allerede her. Og oppi der er Grand Tatt, så jeg tenker at vi stikker opp på fjellet her og se om det er noen kister. Jeg tenker egentlig at jeg må dra de plassene hvor det mest sannsynlig ikke har vært folk. Jeg tror ikke det, altså. En plass der hvor det ikke har vært folk, det tror jeg er ganske vanskelig å finne. Men hvis vi bare stikker over her, så tror jeg nok det kan gå ganske fint. Jeg tror det kan gå ganske bra. Vi ser nå, vær så snill at det er noe mat her. Vær så snill. Ah, det var ikke noe mat her. Det var brød. Det var hvete i alle fall. Det kan jeg ta med. Ok, det er en, ja, det er en kake oppå der. Skal vi se her nå, vi er 6 stykker igjen. Her er det lava, vi bare tar oss og parkurerer over her. Easy peasy, lemon squeezy. Og så tar vi og så spring opp til hytta oppi der, for jeg vet at det er litt mat. Jeg kan ikke akkurat ta med maten som er, jeg kan liksom ikke ta med kaka som står der og bare...
slappe seg, eller jeg avslappet der. Men her var det, oi, potet, supert. Jeg tror faktisk ikke noen har vært oppe her, jo. Det er egentlig litt rart, egentlig. Det er egentlig ganske rart at det ikke har vært folk oppe her. Det synes jeg er kjemperart at det ikke har vært folk oppe her. Det synes jeg er rart, altså. For her er jo en ganske kjent plass også. Her er faktisk gullerøtter og hele pakka. Så her er, har det tydeligvis ikke vært folk. Da er det en ekstra bonus for meg, i hvert fall. Så det er jo herlig. Fishing rod. Ja. Skal vi bytte? Vi kan bytte her. Der, og nå er det faktisk... Åh, det er et match. Jeg skal vote for Harmony. Harmony, ja, det er en kompis sammen som heter Ulrik, eller Sumarius, som han laget. Og det er... Personlig så synes jeg det er det kuleste mappet, og vi finner... Åh, bedre helmet. Eller vi fant faktisk helmet her. Vi fant ikke bedre helmet, for vi hadde ikke helmet. Men det var også siste her også. Supert. Herlig. Og så har vi kaka der. Der har vi kaka. Hold i torsken. Her har vi kaka. Og med der også. Og vi fant pila. Supert. Potet. Der. Og så arrows. Og så tenker jeg, nå er vi ganske stekt. Vi er ganske klar for match, altså. Vi er en T-sykker. It's sister i EUA Numbu. Og it's Toby. It's Toby. Eller hype Toby. Så det er fett. 5, 4, 3, 2, 1. Og der er vi inn i matchen. Her er vi inne på Harmony. Det er mest fete deathmatch-arenaen på The Hive, synes jeg i alle fall. Du har Hive-logoen, du har et Hive-tema og hele pakka. Så det er supert. Skal vi se, oi, han er ikke, han er ikke, han er ikke. Han er ikke. Det er ikke bra kompis, det er ikke bra kompis. Jeg kan få ikke engang knockback eller annet her. Jeg har ikke engang knockback eller annet. Han har ikke engang knockback eller annet her. Ok, så Ian Valdem, han bruker X, vet du. Ok, team opp. Opp med meg. Nei, ok, det funket ikke, det funket ikke. Det funket ikke. Skal vi se om han har en del, hva han har egentlig nå? Screen. Jeg håper ikke han her er norsk. Jeg håper ikke han er norsk. Nei, kompis, du må, nei. Du har diamant gear og hele pakka, du. Nei. Kompis, nei. Du kan ikke være norsk, du. Hallo. Ikke... Don't use sex. Au, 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 au. Vær still. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Jeg ikke sier at det er norsk, da. Please screen. Norsk. Ja, men... Se, han tar ikke noe på meg, vet du. Skal det være screen? Ja, men du hacker jo, hvorfor... Screenshot med en hacker? Hvorfor? Nei, hvorfor? What? Jeg skjønner ikke. Hvorfor gjør dere det her? Hvorfor... Dere skal ta screen mens... Nei, hvorfor gjør dere sånn her, folkens? Nei! Legit. Ok, ok. Skru av hacks. Screen for hva da? Hva skal han screen for? Er han norsk, eller er han ikke norsk? Han skal wait, ok. Han har kanskje skrudd av hacksene nå. Go. Yeah, yeah. Go. Ok. Han springer... Ok, han har ikke skrudd av hacksene. Her skjer det her. Han sprinter mens den bare går veldig vanlig. Så han her har ikke skrudd av hacksene. Han har ikke det. Han har ikke skrudd av hacksene her. Han har ikke det. Han har ikke... Ok, han har skrudd av det her force-filen, tror jeg, i alle fall. I alle fall hvis den hacker der. Og ja, nå ligger jeg dårlig an. Nå ligger jeg dårlig an. Jeg ligger dårlig an her. Oi, han har i alle fall en bue, og han har fullt overtaket på meg i alle fall der. Han har det. Jeg tror ikke han er norsk. Jeg vet ikke om han er fan, eller skjer på knaven min, eller pakka. Han tror kanskje bare helt tilfeldig at han bare hacker. Yeah. Han glemte, jeg vet ikke hva no slowdown er i hele pakka. Jeg har ingen anelse hva no slowdown er i hele tatt. Men, ok. Jeg har en seriøs, en legit kamp med en legit hacker her. Jeg vet ikke om det er skummelt, eller betryggende, eller hva du enn vil kalle det. Ok, han fikk et slag på meg, han fikk et slag på han. Ok, åh, det var klart det der. Ok, åh, herlig. Han får litt bedre hits som meg, han får bedre hits som meg. Det gjør han så absolutt. Jeg tror ikke jeg har en sjanse til å pakke. Åh, han har bø, vet du. Han her tror jeg har fått en del piller også. Skal vi se her nå. Åh, han her har masse piller, han her. Han har masse piller. Kanskje hvis jeg klarer å få en lav. Kom igjen. Åh, nei, han bygde seg akkurat ikke. Nei, ok, det her funket ikke. Det her funket ikke. Nei, bommet på alle tre pillene. Nei, over ut.
Hele pakka. Skal vi se, han har sikkert en strategi for den her, altså. Jeg er så sikker på at han har en strategi på det. Skal vi se, jeg vet, jeg visste at du skulle gjøre det her, jeg visste, jeg bare så. Oi, nei. Åh, nei. Nei, altså, Daffy der med, han hadde 4 hjertet igjen. Jesus. Jeg klarte ikke det der mot hackeren. Skal vi se, han hacka mot meg. Ok, så den var norsk også. Ok, den var det også. Ok. Uansett, det er superkult å møte på dere fans her i... Oi, nå er jeg her. I chatten. Det synes jeg er superkult at jeg møter på dere. Det er veldig mange her. Så jeg må si tusen etter dag for å se på episoden her. Han hackeren blir garantert rapportert. Det skal jeg sørge for. Så han ikke finnes mer. Men ta gjerne og så klikk igjen en tommel opp, så har det vært superkult om du kan gjort det. Ta gjerne og så kommenter, og likte du videoen så gjerne ta og fortell det til vennene dine. Likte du ikke videoen så gjerne ta og fortell det til meg. Så får du gjerne ta og så kommenter, så får du gjerne ta og så abonner, og så får du ta og følge meg på Facebook og Snapchat hvor jeg er superaktiv, og på Twitter og på Instagram. Det har betytt veldig masse for meg. Og så, oi. Ok, så alarmklokka begynner å ringe da. Ok, nei, men da får dere en riktig god dag videre, så får dere også ha en riktig god påskeferie videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.